Vi ska fortsätta. Så det vi har sett på er jo manuell prosess, og selvfølgelig alle bedriftene i dag, de bruker jo et datasystem til å hjelpe seg. Det ingen som ikke gjør det. Så vi må se på de datasystemene, og som vi har vært inne på, så kalles det når vi holder på med det her da, forretningssystemer. Sant? Så det er jo også titelen på boka. Essensielle forretningsprosesser and information systems, eller på norsk forretningssystem, virksomhetssystem, det samme. Så støtter, og det viktigste de gjør, de støtter prosessen og automatiserer nå, sånn at faktisk masse av det her bare skjer automatisk. Og det gjør det at det blir litt sånn, hvis du bare setter deg ned og kommer inn på en vanlig arbeidsplass, og så skjer det masse, det er litt uoversiktlig rett og slett. Altså for da, hvordan skal du få oversikt når det er ingenting skjer fysisk, alt skjer i datamaskiner. Du må gå inn via skjermen, men hvis du ikke helt vet hva du skal lete etter, sant? Innkjøpsrekvisisjon, hva er sammenhengen mellom ordrene og rekvisisjon og så videre bortover, hva er sammenhengen? Det ser du ikke. Det er bare å begynne å jobbe med sånn direkte med systemet, sant? Så det bildet måtte ha selv oppi hodet. Og det, akkurat det bildet, hvor du går gjennom hele prosessen, det er faktisk nesten ingen som har i en bedrift. Selvfølgelig toppledelsen vet jo hva som foregår, men du kommer ned på det operasjonelle nivået. Så akkurat som, hvem er det som er egentlig ansvarlig for innkjøpsprosessen? Er det noen som har spurt foreldrene sine, eller noen som de kjenner som jobber et eller annet sted? Eller? Det var jo sånn, de som tar organisasjonsteori, der er det noen som prøver de ofte å, eller så vidt jeg har forstått da, uten å ta det, så er det jo matriseorganisasjoner hvor de prøver å sette noen til å være ansvarlig for hele prosessen. Men det er ikke så lett å få det til å fungere i praksis, for hvis det kommer en og skal fortelle innkjøpssjefen, hør her, du må jobbe på en annen måte, så innkjøpssjefene, de er ganske sterke, de kan det her, ikke kom hit, så det er veldig vanskelig å få det der til å gli skikkelig. Ja, akkurat. Ja, for dem kommer fra konsulentsiden inn, ikke sant? Ja. Så det er det som jeg husker, vi hadde jo en amerikansk professor, Mary Sumner, da, så var hun skrevet en bok, men ikke den her, en som vi brukte før da. Og hun var jo her, og hun har jobbet mye som konsulent også i næringslivet i USA. Og synes det hørtes litt rart ut, hun sa det, du må huske på, hvis du skal ta i bruk sånn ERP-system, så må du alltid bruke konsulenter, sa hun. Jeg synes jeg, nei, det tenkte jeg, nei, det er litt dumt å holde dere unna konsulentene, fordi at det er jo rådyrt, særlig SAP-konsulentene med rådyr. Men etter hvert nå så skjønner jeg det, for at de konsulentene går inn i en bedrift, så ser de på hva som foregår i en bedrift, alle de stegene, neste bedrift ser det samme. Så etter hvert så får de en sånn veldig god oversikt over hvordan bedriftene fungerer. Men hvis du jobber i en bedrift, så er du jo så opptatt med det du gjør, du er nødt til å være det da. Så det er veldig vanskelig å få den oversikten. Så tradisjonelt så kommer konsulenten inn og hjelper en til å få på plass prosess, forretningsprosessene og endre de, forbedre de. Og sånn er det enda. Men i og med at alt ligger nå etter hvert i forretningssystemet, så er det sånn at de bedriftene hvor de ansatte skjønner det her selv, så går det utrolig mye bedre, og de får en helt vanvittig effekt ut av det. Så det er det som er bakgrunnen for kurset og for de her. Det som kommer at, det er blitt sånn at selv om du er økonom eller innkjøpsansvarlig, så må du vite litt om hva som foregår i de andre avdelingene. For hvis du gjør det, da går alt så mye greiere, og det blir mye lettere for bedriftene å oppnå et godt resultat, og ikke bare for din avdeling. Så vi skal se hvordan datasystemet nå da støtter akkurat den eksempelet som vi har sett på.
Og da er det greit å begynne der vi var tidligere. Da. Vi hadde jo en sånn innkjøpsrekvisisjon. Og hvis vi kan slå opp da, på, hvis dere har boka med, skal vi se på innkjøpsrekvisisjonen på side 53. Der er jo dokumentet, ikke sant? Delte det ut forrige gang, men jeg har ikke. Vi bare ser på det som er i boka. På side 53, der er det et sånt. Og det er jo ikke vanskelig nå hvis man bare sitter og ser på det her, og så begynner man å fylle ut og se og tenke seg at noe her må da kunne komme inn automatisk. Sant? Hva er det noen forslag? Hva kunne datamaskinen bare lagt inn her, så vi slipper å legge inn? Ja, hvor den skal hende. Ja. Ja, riktig. Request date. Den der, akkurat når du sitter dagens dato, ja, når du fyller inn det her. Request date. Mm. Den er jo, den ligger jo selvfølgelig i maskinen. Navnet. Ja, navnet øverst der, sant? Bedriftens navn. Den er jo standard, den ligger jo inne. Den som lager rekvisisjoner, for logger som regel inn med en egen. Mm. Ja, riktig. Bra. Akkurat rollen, sant? Så nede her nå. Nei, skal vi se. Ja, nederst her på det skjemaet her nå, sant, så er det jo masse felt som folk skulle skrive inn i etter hvem som har oppdatert det. Men det er klart, når du sitter og logger på maskinen, så vet de det allerede. Så da, hvis noen lagrer et dokument, så kan de andre se med en gang hvem som har lagret dokumentet. Mm. Og sammen med pakk, pakklister og sånne ting, så akkurat, så det blir etterpå nå, så er det jo sånn at vi skal jobbe neste uke da, vi begynner å gjøre det i lag her mye, men da er det altså, da skal vi jo alle jobbe mot et SAP-system, og da er det jo sånn at alle vi sitter på ett system, så da kan alle dere se hva de andre gjør, og se hvem som har gjort hva, hvis dere vet hvordan dere ser det. Sant? Så det er jo, og det blir ofte faktisk også litt rota, for at noen begynner å fylle inn hverandre sine dokument. Oi, her ligger det jo noen, her ligger det jo for eksempel noen varemottakskvitteringer, og så bare betaler man regningene, men det var jo ikke den ordren, for det ligger så mange ordre inne, og så mange varemottakskvitteringer, så når vi jobber på samme system, så kan det bli rota, men det er riktig, rollen, det var bra, den fylles jo automatisk, så det slipper vi å tenke på akkurat det med å kvittere og sånne ting, for det skjer helt automatisk. De sitter faktisk noen alltid nesten og følger med hva du holder på med. Litt skremmende sånn sett da, men var det flere ting på den her? Og alle de delene og men tilhørende nummer og sånn ligger inne som master data, så du... Akkurat. Ja, bra. Mm. Så det er jo ofte mye detaljer, og så har du jo typisk masse produkt som nesten er like. Sånn at det er jo å holde styr på det, men når du får det opp på skjermen, så er det jo ofte, eller da er det jo mye enklere å velge, da kommer numrene alt inn. Så det er bra. Ja, ser vi flere ting? Ja, betingelsen, ja. Akkurat, der er det jo nett 30 days, og det er jo opp til hver bedrift å si hvordan betalingsbetingelser, men som regel så følger den da et sånn standard regelverk, for det er jo lettet jo for alle. Så det er jo ikke lovpålagt i den forstand, eller det er vel det også, kanskje regulert gjennom kjøpsloven, hvor lang tid du i hvert fall må få på deg før du betaler, det er vel 30 dager sikkert, at du kan ikke for lang å få betaling i morgen. Det er vel noe sånt. Dårlig historikk. Akkurat. Mm. Men det ligger inne da, så vi vil se i SAP så går det an å velge derfra i liste. Så da ligger det inne alternativ. Og hvis du vil endre den lista, så er ofte det. Hvis du sitter og jobber et sted, så tenker du akkurat det her nå, det er ikke i systemet. Hva skal jeg gjøre? Så det var en som fortalte han jobbet i Siemens som innkjøper. Og så på fakturaen da, så står det commercial invoice, stod det på den som de hadde, og så de, da skulle de solgte da til Russland, men så kom det på grensa i Russland, og der står grensevakten sin, det skal stå invoice på den her, det skal ikke stå commercial invoice, som lå nede i pakken, så ble stoppet på grensa da, og så må de begynne å få den gjennom grensa, da er det sikkert litt for at han ville ha litt ekstra betaling da, for nei, det her må vi, det er bare en
proforma invoice da, som ligger med omtrent som en pakkseddel, som vi bruker å legge ved. Ja, nei, nei, så stoppa. Så da måtte de smøre den litt da, for å få det gjennom systemet, og sånn fortsatte da. Og, men så ville de skulle bare endre den teksten, så det ikke står commercial invoice, for da følger det regelverket deres. Men det å gå inn i SAP som de brukte, og så endre den teksten, det kunne jo ikke han gjøre, for det er noe som de har satt opp systemet sitt. Så det han fortalte, det tok vel, han la inn en request da, altså en forespørsel, og nå må noen endre det her. Jeg tror han synes han sa det tok 3 år da, før det endelig klarte å endre den lille teksten. Så selv om han var glad i SAP, så så han at det er noen som sitter og bestemmer hvordan systemene skal virke da. Og det kan ta veldig lang tid å få endret ting. Men sånn bør det jo ikke være da, selvfølgelig. Så det er jo en ulempe, men når man skreddersyr ting da, så må man følge skreddersømmen som regel, eller så tar du uendelig med tid å få endret det. Ja. Så vi skal se litt til på den innkjøpsrekvisisjonen, og dere hadde jo nevnt flere ting, ja. Så data, og hva er det som skjer? Jo, noen opplysninger kan fylles inn automatisk, så det så vi. Data lagres da i en sentral database, som en gang du begynner å fylle inn, så ligger det, alle kan se det, det du sitter og jobber med. Ikke akkurat når du skriver det inn, for du må trykke på lagre da. Men når du har gjort det, så ser alle det med en gang. Og så, da, du lager jo for eksempel i dette tilfellet en rekvisisjon, som en gang du har trykket på lagre, så skal jo egentlig, hvor det ble ordren, innkjøpsordren lages da. Sånn at du behøver ikke begynne å sende dokumentet bort. De som sitter på innkjøpsjefet ser, blip, nå kom det en ny. Så det bare, og det kan få beskjed, enten på at man har lista oppe hele tiden, eller at det gjøres på en eller annen måte, at man får beskjed. Ja. Og det gjør at selve prosessen da, kan drives frem av forretningssystemet, Information Flow Management. Det er på en måte sånn at når den er fylt ut, så piper det på skjermen til innkjøpsjefen, for eksempel. Eller du kan lett legge inn i SAP, en sånn at hvis det ikke den er behandlet i løpet av en viss tid, så sendes en e-post for eksempel til innkjøpssjefen når du husker å lage en innkjøpsordre, eller du kan også sende en SMS på mobilen. Og hvis det ikke skjer noe i en viss tid igjen, så kan du sende, bare be systemet sende en SMS eller en melding til sjefen, til innkjøpssjefens sjef, og si at her er det et eller annet som foregår, noen må håndtere situasjonen. Nå at systemet da, så i stedet, du kan ha en sånn prosesseier selvfølgelig som følger med alt det her, men det som er vanlig i dag, det er at datasystemet, sånn som vi ser på dette kurset, da, så er det datasystemet som passer på at prosessen går. Og hvis det stopper opp noe sted, så begynner det å pipe rundt omkring. Og det har de konfigurert inn. Workflow management, og der kan du legge på ekstra ting og sånn. Men det skjønner jo at det er mulig, og det gjøres jo, og vi skal se litt hvorfor det er spesielt viktig etter hvert. Ja, der har vi gjort de eksempler. Her hadde jeg den, ja. Det trodde jeg, men det gjorde vi. Ok, så hvis de tar opp, så der er innkjøpsrekvisisjon. Det ser vi, det er masse data av folk som vi så på, som er skrevet inn her, og betingelser, og så kommer linjer ned, ordrelinjer. Det er jo et eget begrep. Ordrelinjer er egentlig det viktigste, det her vi ønsker å bestille. Så kommer det mer sånn administrativ informasjon. Og så kommer vi inn på en purchase order. Han ligner jo på en purchase requisition. Purchase order, og så det samme ordrelinjer, akkurat samme ordrelinjene omtrent, bitte litt forskjellig her. Så hva kan fylles inn automatisk? Ja. Prisen, ja, for eksempel, her. Men også de her, sånn at hvis den ser på det som egentlig skjer, ja. Sa du noe? Hvem sa det? Var du som sa noe? Var det ikke? Ja, si noe. Alt kan legges inn automatisk, det er jo bare at du finner hvem du behandler oss. Ja, akkurat, så det varierer jo, men i våres tilfelle så er det innkjøpssjefen, i hvert fall sånn som vi så på det nå først, som bestemmer hvilken leverandør vi skal bruke. Så det... Ja. Ja, det er når du finner ut, ja, nei, det er noe her da, så det er innkjøpsordren, så da må det jo stå delivery date, altså her er leveringsbetingelsene og leveringsmetoden, shipped via ground,
så videre, så det fylles inn her, men det gjør innkjøpssjefen. Men ofte så kommer jo, ok, nå sitter hun på jobben da, så får hun inn en innkjøpsrekvisisjon, det piper, så tar den opp på skjermen, og da er det en sånn knapp som bare, så står det convert to purchase order. Så trykker hun på knappen, og da puff, så popper innkjøpsorderen opp, og så er det noen småfelt til hun må fylle inn da. Velger leverandør, for eksempel hvis det ikke er gjort på forhånd, så velger hun leverandør. Og så fyller inn som inn på prisen hvis det kreves, men ofte så er de her allerede ferdigpriser, så det kommer opp et forslag til pris. Hun kan gå inn og endre det, det er ikke noe problem. Men hun kan, basert på prisen som er fastsatt i produktkatalogen, så vil det komme opp ting her, og sammen med selvfølgelig her nede, så kommer det prisen, og så kommer det sales tax. På det vi ser på så er det exempt, unntatt vi begynner ikke å se på skattesystemet. Shipping and handling included, så i prisen her så er det inkludert pakking og alt, det bruker ofte å være skilt ut. Andre ting, NA, not applicable, det bryr vi oss ikke om, så vi ser bare på prisen av varene vi. Men det er også her med skatter, så er det selvfølgelig Norge har en skatt, Sverige en, og hvis du skal kjøpe og selge mellom de to landene så er det ulike avgifter og så videre, så her er det egentlig et stort område, men det fylles også. Så SAP fylles jo inn automatisk. Og den her ordren, det er jo en innkjøpsordre, så plutselig nå er det et juridisk bindende dokument her. Så du tar det fra en forespørsel som bare internt dokument bare bedriften bruker, og så her lager vi et kontrakt, innkjøpskontrakt. Og her står det: the purchase order number must appear on all related correspondence, shipping papers and invoices. Så ordrenummeret må stå overalt hvor som berører den her innkjøpet. Så det er typisk noe, det vil jo leverandøren få inn den her, og hvis han skal sende noe tilbake så må han alltid ta med ordrenummeret øverst til høyre. Og det ordrenummeret her også, det er noe som genereres automatisk som regel. De fleste trykker på lager. Du kan velge å legge det inn, men det blir jo fort, særlig hvis du har mange innkjøpere, sånn, så blir det fort rot, så det er bedre at systemet holder rede på det. Altid passer på at det er en unik ordre som tilsvarer den innkjøpsrekvisisjonen. Her da, så det her passer systemet på at rekvisisjonen har sitt nummer, så innkjøpsordrenummeret her, så datasystemet kan passe på at alle de her henger sammen og at de er unike. Det blir også fort rot, skal den gjøre det manuelt. Så det som er vanlig hvis den, å se, hvis den bruker å registrere manuelt på, altså for eksempel i Excel, så er det mange som lager ordre og sånn, men da er det typisk at filnavnet på for eksempel innkjøpsordren, den har et nummer bak, og innkjøpsordrenummeret. Så, ja. Ok, hvorfor skal vi holde på med det her da? To stykker. Vi tar det nå, eller? Kan vi ikke bare kutte ut den innkjøpsrekvisisjonen? Den ser jo nesten helt like ut. Nei, det er noe en ting. Det er de som sitter på innkjøp. Men hva vi skal med de innkjøpere egentlig? Kanskje han på lager, han sitter og ser. Kanskje han bare fyller inn. Han fyller jo inn det meste. Hva er stor stilling? Innkjøp. Innkjøp, ja. Ja. For eksempel hvis det er en kjede, for eksempel, så er det en innkjøper for flere butikker som har så å si det samme varelagret. Akkurat. Og da er det jo en stor jobb. Ja. Så det er det at her, så når vi går gjennom det her, så har vi jo bare en rett linje bortover, en innkjøpsrekvisisjon, og så en ordre, en pakkseddel, 1-1-1. Mens i en bedrift så er det jo selvfølgelig, kommer inn en svær haug med innkjøpsrekvisisjoner, og så hvis det er kjede, som du sier, så skal de kjøpe inn noe, så kjøper de jo ikke inn, lager en ordre for hver ting de skal kjøpe inn. Nei, de samler alt i en ordre, så de får litt kvantumsrabatt, for eksempel. Vi ser på det litt senere. Og da legges det typisk mange rekvisisjoner tilsvarer en ordre. Men det skjønner vi jo, bare, det gjør ikke vi her da, men det skjønner vi ved å tenke gjennom ting som det her. Så det er det ene. Det andre er at det er veldig, det med ansvar, altså hvis du tar og fyller ut en innkjøpsordre, den binder juridisk kontrakt,
Så da det noen som må ha et ansvar for at det gjøres. Så her på høyskolen for eksempel kan ikke jeg lov å bestille noe. Det må noen andre gjøre, for jeg har ikke innkjøpsansvar. Så jeg må skrive en rekvisisjon eller ringe til dem og be dem kjøpe inn noe, så er det noen andre som gjør det, som har lov til å gjøre det. Ja, akkurat. Ja, nettopp at det ikke en som sitter med både pengesekken og det har vært eksempler på det at de misbruker det og kjøper inn til seg selv, det vet ikke, så ja. Det samme, og hvis for eksempel hvis det fem stykker da, som jobber i administrasjon på lagret liksom, og så stiller alle det samme samtidig, ikke sant? Ja, det også. Det blir jo lite kontroll, selv om det er i systemet, så blir det jo litt enklere at en person må bære hovedansvaret. Det er sant, så det kontroll er viktig, og så det, ja, på kontroll på, så jeg husker, er det noen som vet det, det var noen her som en gang som snakket om et prinsipp, det der med at du har alltid, var det to hoder eller to underskrifter, eller hva det er, du må liksom alltid være to om en ting. Da, så det er et sånt, men det er jo i organisasjonsteoritippet, eller noe sånt, at dere lærer om ansvarsforholdene mellom hver enkelt, og du vet, du så jo det var jo en stor sak med den fengselsdirektøren på Østlandet som hadde bestilt alt mulig til seg selv, da fikk jo både, ja, han fikk noe i hvert fall dem til å ordne hele huset sitt og alt, han bare fylte ut innkjøpsordrer og så sendte han ut, og så for de hjem og ordnet alt for han da, privat, og det gikk jo i flere år, mange år før de oppdaget at han hadde bare bestilt til seg selv. Det var jo et tilfelle her i Molde også, det er i sommer. Ja. De hadde bestilt seg, hva var det, krus til her i familien på Ja, det er helt ut. Ja, så han revisoren, han er direktør, han har jo, var jo også her og holdt en gjesteforelesning. Han hadde mange artige eksempel om ting som folk ble, også bare sende inn en faktura til et firma da. Du har aldri bestilt noe, men du får inn en faktura. Ja, dopapirer, ja, vi betaler. Ferdig med det, altså. Aldri vært, bare sende ut pengene. Så det er jo mange sånne historier rundt sånne ting da, som... Så det å ha, det at det er delt inn sånn som det her, det kaller SAP og de her, de kaller det best practices. Det er ikke noe tilfeldig at det er sånn, det er best practices, det er det beste vi vet, dette er beste måten å gjøre det på. Hvis du har lyst til å gjøre det på en annen måte, så må du ha en utrolig god grunn, og vi vil gjerne vite grunnen da, for at hvis det er en bedre måte, så vil vi endre systemet, sier de, ja. Så det er blitt sånn at alle gjør det på denne måten nå. Og det var egentlig hele grunnen til at SAP og de her, ble dannet da, fordi at du så at alle bedriftene gjorde jo akkurat det samme da, i hvert fall når det gjaldt innkjøp. Det er best å gjøre det sånn. Og hvis du, det går jo an for enkelte bedrifter å endre på det, særlig nå når vi har fått internetshopping da, så er det jo litt vanskelig av og til å foreta varemottak og sånne ting hvis du kjøper inn for eksempel en bedrift i Molde, hvis jeg bestiller en PC til høyskolen i Molde, så bestiller jeg det bort i byen kanskje, og så blir den bare levert hit. De begynner ikke å sende den bort til det firma så hit. Den blir bare levert her. Så hvordan skal det firma kunne ta varemottak? Når de ikke vet om varene kommer den gang. Så det er noe, altså i den nye internethandelen, så er det en del sånne... Du må endre litt grann på prosessen da. Så det er det jo... en del ting rundt sånn, og mange andre ting også selvfølgelig da. Men nå, hvis du går gjennom den standardprosessen, så vil jo det... I hvert fall skjønner lett hva som må håndteres. Vi ser hva var det her. Eksempel. David lager en innkjøpsrekvisisjon og lagrer den i systemet Enterprise System. Enterprise System. Systemet sender den videre til innkjøpsavdelingen. Systemet minner innkjøpssjefen på at du må lage en innkjøpsordre. For eksempel på skjermbildet, e-post eller et eller annet. Så det er systemet som driver prosessen fremover. Så i mange firmaer så prøver de å få på plass en prosesseier. Men det kan jo være problematisk for hvem som egentlig skal bestemme da av og til. Det blir litt sånn, avdelingssjefene er tradisjonelt veldig sterke. Så det kan være noe der. Så det er ikke tatt med akkurat den problemstillingen i boka, men vi kan, selvfølgelig hvis det er en bedrift, så vil det der være veldig sentralt. Hvordan jeg får det her til å gli. Ok, så da har vi den figuren vi hadde før, ikke sant? Og her er en som ligner veldig, for her oppe har vi de samme avdelingene. Organisasjonen ser like ut. Workflowen er like, her er det du gjør.
actions, lage rekvisisjon, send ordre, lag og send ordre, motta, received shipment, motta varene, motta fakturaen, send betaling, helt likt. Men nå ser vi her, vi bytter ut de dokumentene, med, nå sitter alle med en dataskjerm. Og hva er det som foregår her da? Her skal vi nå pumpe ting inn og ut av, systemet da. Og da er det ikke så lett bare å slå opp her og så se på et sidetall og så finne det ut. For da må en logge seg på, en må vite litt om systemet da. Så, men nå vet jo dere allerede hva, er det som skal inn og ut her. Så da er det lettere å, ok, hvordan finner vi det i systemet? Nå har jeg laget, skal skrive ut den her figuren. Hvis jeg bare sender rundt, sender over til dem. Så jeg sender bakover. Jeg tror jeg hadde en der, bare ta den. Nå sender jeg rundt den her da, så skal vi se litt grann. For igjen så er det ok, ja vel, datasystem der. Og så prosessen der oppe. Vi må gå litt i, vi må gå i detaljer her også. Så det, det som skjer nå da, det er at vi skal gjøre det samme. Bare vi bruker datasystemet. Vi tar bort det her litt nå da. Ferdig med de. Så steg 1 er å lage en innkjøpsrekvisisjon, create requisition, og det i organisasjonen så er det sånn som vi ser på det, en, eller annen på lageret som, gjør det. Og da, når det skal gjøres, så tegner vi bare datasystemet her nede da, enterprise system, og da når du sitter her med skjermen din, så får så, og tastaturet, så er det noe som du må gjøre da, her for å så kunne gjøre den operasjonen, sant? Og det så vi, nå tenker vi bare på hva, er det, hvilken informasjon er hvis vi skal lage en innkjøpsrekvisisjon, hva er det vi trenger? Hva er det vi... Må vi få, hva, altså la oss ta det startet jo, hele det her greiene her startet fordi at det er litt lite på lager av en vare. Varemangel. Og hvordan, og det er typisk, du kan jo gå bort selvfølgelig i hylla og se da, oi her var litt lite. Men det er ikke sånn, det som regel, så sitter han da og så ser her på skjermen her, så står det, hva så står det? Står for eksempel rullebrett, hva hadde vi holdt på med? Rullebrett. Og så kunne det stå fire på lager da. Skriver jeg litt. Fire på lager. Og for å få opp det, så må han altså få opp herifra, så må det komme opp fra datasystemet. Så det han må vite produkt. Produkt, han må hente opp produkt, og han må hente opp lagerstatus. Og hvis han skal bestille det da, så står det vel i boka de lagt på, tror jeg, der leverandør, men det er jo ofte det som vi så på tidligere, var at neste ledd la på det. Men i alle fall, så det du må ha opp produkt, lagerstatus, så får du opp det på skjermen, rullebrett 4 på lager, for eksempel. Eller du får kanskje opp alle produktene, men la oss tenke oss at en av de i hvert fall står 4 på lager, og du vet at vi må minst ha 5 på lager til enhver tid, og jeg må lage en innkjøpsordre, eller innkjøpsrekvisisjon. Sant. Så det som kommer ut herfra, produkt- og lagerstatus, som man sender noe ned igjen da, til
til systemet, så kan man sende inn igjen minst, hvis han skal lage en innkjøpsrekvisjon, han ønsker å bestille noe, så han må i hvert fall legge inn varenummer, ja, og ikke minst, ja, varenummer, ja, ok, han ser jo gjerne på produkt på lagret, så står på skjermen, ok, rullebrett litt lite, så varen og varenummer, men han må bestemme seg for antall, ja. Så det er noe sånn antall, og hva mer kan være interessant? Antall, hvis du skulle ønske å få inn noe. Antall er jo greit. Hva? Ja, når, ja. Mm-hmm. Tidspunkt. Ønsket leveringstid. Tid, sant? Og det kan være flere ting. Det er jo de, alle de, hvis du tar opp da, så er det, ok, hva som skal inn der. Det som vi må være sikre da, hvis vi skal satt oss ned, ok, er systemet bra, så ser vi jo her da, på innkjøpsrekvisisjonen, så ser vi om alle de feltene som står der da. Purchase requisition, side 158. I prinsippet da, så skal jo, for det her var det som er på en innkjøpsrekvisisjon, det er altså faktisk 19 datafelt skal nå være lagret her da, 19 dataverdier om purchase requisition skal være inne i her da. Og de er jo, noen var jo der fra før, sant? Så vi tok opp her produktet, lagerstatus og sånn, og noen av de må vi fylle inn for oss å gjøre akkurat sånn, så her, sånn at det blir et komplett purchase requisition lagret i det her systemet. Og de kaller det dokument da i SAP, men det er ingen dokument i SAP inni der, det er ingen, du finner ikke noe, det er bare en database med masse, akkurat som et regneark, masse kolonner og rekker. Allikevel så kaller de det av historisk årsak av dokumenter. Og du kan ikke skrive ut en innkjøpsrekvisisjon, i hvert fall ikke vanlig å gjøre det. Hva er vitsen med det? Den ligger jo i datasystemet, sant? Så det er ikke vanlig å gjøre. Ok, så du legger inn noe, nei, du henter ut noe, legger inn noe. Og sånn fortsetter bortover da. Så lag og send innkjøpsordre. Og da er det, når du skal gjøre det da, hvis det er å innkjøpsavdeling, her sitter noen, og vi tenker oss at vi er den personen, hvis vi skal gjøre det, lag oss en innkjøpsordre, så får vi noe ut av systemet her, og hva det kan være? Det er bra lagret. Ja, akkurat. Det som de la inn her, kommer typisk ut igjen på neste steg. Så blir pumpet på en måte inn, ut, inn, ut, inn, ut. Så det er bare litt mer informasjon hver gang. Så derfor blir det en flyt som sier gjennom systemet, sant? Så information flow, data flow. Men nå så tar du her opp antall ønsket leveringstid. Antall ønsket leveringstid. Leveringstid. Og selvfølgelig alt det andre er produkt og lagerstatus. Følge med, produkt. Og så videre, og kan jo, de sitter jo på samme systemet, så de ser jo det samme. Men det som er poenget, at den som den her har lagt inn her, det tar de opp her, og så får du jo, ser det på skjermen da, innkjøps, de som skal foreta innkjøp, så sitter de og vurderer da, så må en plukke ut en leverandør, for eksempel, hvis det ikke var gjort. Jeg tror faktisk i boka at det sto noe om at, se nå, ikke sto akkurat for denne figuren, litt uheldig at den endret da, men, ja, det står vendor data, men, at det ble gjort på det steget da, hvis du ser denne figuren, står på side 63. Hvis jeg tar sånn cirka nå og skriver her, det er ikke, det viktige er ikke absolutt alle detaljer, men vi får flyten i det, men vi skjønner det vi må ha med, det er antall ønsket leveringstid, antall ønsket leveringstid går opp her, og så gjør de jo noe her, og så må en sende det ned igjen dit, og i tillegg lag og send innkjøpsordre, så lager en et dokument, det gjøres stort sett alltid fremdeles, innkjøpsordre, så den kan vi skrive ut inn. Så den skal vi skrive ut i øvelsen da, fra SAP, innkjøpsordren.
Och då kommer det ut ett dokument med det som är så det, och det blir då lagrat ner här med ja, leverans godkänning och vill säga vad du lägger på här betingelser då. Betingelser kan jag skriva betingelser. Och det var betingelser, det är ju flera typer av betingelser, sant? Det är ju leveringsbetingelser och så är det ju betalningsbetingelser. Allt det som stod i på si, om inköpsordern, alltså det är cirka 30 värdier vi måste passa på här då, som är med. Så det är på sida 163, det är 26 värdier i en inköpsordre. Och även om det nu inte är på papper så ska alla de vara här inne i systemet nu. Akkurat de samma värdierna, och det är de. Och mer till, men i vart fall de. Står ju den tegnad i boken då, akkurat inköpsordern på figuren och lite. Det gör de senare så att det borde ha varit tegnat där papper ingår. Det ska inte vara ö men o ordre. Okej, okay. Så det är den och nästa lag och sen inköpsordre så det mottar varorna. Och det är ju på lager. Och där står någon och gör den, Tim Karte han här. Så då kommer ju varorna in då. Efter en viss tid så kommer ju varorna in och mottar dem och så öppnar boxen. Och nere där så låg ju en packsedel, den står heller inte på figuren, men ni husker det. När han mottar det så slår han upp. Han får in boxen med vara då. Bastia, den här boxen här så kommer in. Och så har han datasystemet där, så slår han upp, eller först vi tar i räckeföljd här nu då. Vi ser om vi har en packsedel här. Inkomna faktura. För det han kommer ju in som en fysisk vara och in i där ligger packing list, så det heter här hade exempel från Apple, men se här vad det står. Vad gör den? Okej, här kommer varan in. Så öppnar jag boxen och så ser jag ner det vad som står här. Nu rullebrett, ja, men så letar jag ner då. Vad är det jag letar efter? Ja, det gör jag för att checka. Det har du rätt i. Checka att det är där, det som är där då. Men jag har lust att komma med bort på datamaskinen så att vad är det? Grejt, jag ser att varuleveransen är bra. Akkurat så jag letar efter vad ska vi säga inköpsordernummer och ja, där har jag skrivit inköpsordernummer 454, så går jag hit och skriver en inköpsordernummer 454. Sant? Så det så han må ha här. Han må hämta ut det som de la in här, inköpsordern kommer ut här. Purchase, ja, jag skriver på norsk inköpsorderinfo. Inköpsorderinfo. Och det är ju antal och allt det vi vet. Vara och allt. Så då checkar han det. Att det är det som är beställt som är kommit in. Och vad gör han då? Okej, han finner ut att allt det här stämmer som vi håller på. Och då lägger han något in här. Vad var det för något? Akkurat, goods receipt. Det är en egen meny i SAP, varumottag. Så det är den här varumottagsmeldingen, den här. Som är förfyllt ut. Men nu tar han bara också. Får han ju upp det skärmbildet i inköpsordern och där är det en knapp som står godta eller do goods receipt då i system. Ja, goods receipt, så det är också det är också något i SAP, vet du, så går det många sådana begrepp och det här är då det som han må göra här då, det är registrera eller ja, registrera mottag. Mottag OK. Och det är då på yes, på SAP språk så heter det good, ja, med to control good receipt. Och det är också, varför är det så viktigt? Det är akkurat det är good receipt, för akkurat när han trycker på lagra, vad sker då? Ja, lagret, ja, och regnskapet. Så även om han står långt ner på lager och bara, ja, ah, nu får jag inte ändå registrerat, så
sitter rundt omkring og følger med, ok, nå endrer noen som følger med på det her, og det er jo mange som gjør det, så at det er et stort volum, så at den ene vil jo bare se en bitteliten endring, men når det her skjer en stor bedrift, Coca-Cola eller Apple, noen store, så ser de worldwide, ser de hele tallene går opp og ned hele tiden da, så, og alt aggregeres jo og så videre, sånn at det her er et viktig punkt, fordi at det har innflytelse på regnskapet. Så i SAP så har de egne menyer, det er veldig viktig at du gjør det riktig. Har du, hvis du ikke har foretatt Guds resept, så kan du heller ikke fortsette senere, for at alt er avhengig av at dette her er gjort. Så i begynnelsen så hoppet jeg av og til over det, jeg tenkte jeg ikke så nøye, jeg skal bli ferdig med prosessen, og da, nei, du har jo ikke gjort Guds resept. Åh, tilbake inn og trykke på knappen, ja, jeg har gjort det, for at det gjør det jo ikke fysisk, så det er lett å glemme det, eller lett å få lyst til å bare skynde seg for gjort ferdig ting. Men det er et viktig ledd, for det har betydning. Så det lagres. Da rekker vi akkurat å ta det neste som skjer her, det var jo at han mottar faktura. Mottar faktura. Og det er jo en økonom oppå her. Regnskap, kan vi kalle det. Regnskap. Så avdelingen mottar en faktura. Og hva, når du mottar en faktura da, får du en invoice. Du sitter der. Skal vi se, har vi en innkommende faktura her. De kommer jo dalene ofte på e-post, eller kan til og med ligge ned, ofte ned i boksen, ikke sant? Men vi tenker oss det som et eget steg. Det kan jo være at når du åpner boksene her, så drar du først pakkesedelen, greit, og her ligger faktura nå, ja. Men vi tenker oss at det går en egen sending. Og hva er det den her da, mottar faktura, så ser den på faktura, hva leter den etter her? Stemoveranse. Ja, men for å få vite det, hva leter på fakturaen, hvor det kan, pakkesedelen, ja, det stemmer overens med pakkesedelen, nei, det er jo, Det gjør de ikke. Ja, akkurat. Det er riktig innkjøpsordrenummeret, for det er bindeleddet. For pakkesedelen, det er jo noe som lå inne i boksen da, som han her, det er et papir som han her på varemottaket så på pakkesedelen, greit. Men det han gjorde, han skrev registrer OK, lagde Goods Receipt, så han lagret her Goods Receipt. Men, så det står i systemet at varen er mottatt, så det er så hente ut innkjøpsordreinfo inn. Info. Det hentes ut hit. For når du har innkjøpsordren, så var det samme som han her fikk. Innkjøpsordreinfo, så lagrer han Goods Receipt. Og da vil statusen, i det øyeblikket han trykte Goods Receipt her, OK, Goods Receipt OK. I det øyeblikket han gjorde det, så ble status på innkjøpsordren oppdatert. Så når hun tar opp innkjøpsordren, eller han her, så ser de at varemottaket er gjort allerede, kommer opp sammen med. Så det er ordren, så på den her, så du kan huske når han sendte ut innkjøpsordren til leverandøren, så sa han, skriv alltid på innkjøpsordrenummeret, både på fakturer, pakkliste, overalt. Husk å skrive på innkjøpsordrenummeret. For at når han da får inn den her, skal vi se, date, your order number, står det her oppe. Your order number, 1546. Så taster du inn 1546, får opp innkjøpsordrenummeret, og der følger det med automatisk om Goods Receipt er gjort. Og hvis det ikke er gjort, og du allikevel prøver å betale, så piper det i systemet og sier, nei, du får ikke lov å betale. Så det jeg prøvde, så du får ikke lov å betale hvis du ikke har gjort varemottak først. Så systemet passer på det. Så hva lagres her, mottak faktura, og da er det, du legger inn her da, innkommende faktura, registrer innkommende faktura. Så det legges inn i systemet. En faktura, og det er på den fakturaen som legges inn, så er det jo ordrenummeret, og så videre, så alt henger sammen. Så hvis du vet ordrenummeret, så kan du se om fakturaen er gjort, så ordren blir på en måte, har du ordrenummeret, så vet du alt. Da kan du finne ut alt. Status.
Ok, så da det registrert i systemet innkommende faktura, og neste så skal du send payment, eller betal, foreta betaling, må et verb, ja, foreta betaling. Og av og til er det samme person, av og til ikke, og så videre. Sånn som vi ser på det, så er det jo i regnskap på samme person da. Foreta betaling, og da tar du dem, som ser litt detaljer, så tar den også opp, slår opp på et eller annet her, skal foreta betaling, og da, jeg vet ikke om de tok med så mye om det, men det var vel å ta opp innkjøpsordren, skal vi se, 400, det var på side, jeg tror jeg følte via innkjøpsordren, i hvert fall kan du gjøre det via innkjøpsordren, se nå, noen som ser det. Invoice, vendor and bank data, ja. For at du skal jo betale, så står ikke, i og med at det er samme person her, så står det ikke purchase order data i boka på side 63, men det du trenger å vite, det er jo det samme person, altså de regner med, ok, du har jo, du må vite innkjøpsordren, jeg skriver den på, for det må du vite, men det ordre. Og så skal du jo betale til noen, så da må du ha bankdata, både dine egne og leverandøren sine. Data. Egen konto og konto til leverandør. Så du skal betale til leverandør. Og ja, så står det her også faktura da, så den faktura. Jo, så du får det opp på skjermen, så det sjekker du, for det var jo det, og sånn som det var et eksempel i boka, så er det samme person som gjør her tingene da, som tar opp innkjøpsordren, registrerer innkommende faktura, har du akkurat gjort det, så skal du bare foreta betalinga, og hvis du tar opp innkjøpsordren, så ser du med en gang hvor status, så kan du foreta betaling, og alt kan gjøres i ett steg, og også da, men vi prøver nå også å gjøre hvert steg for å få forståelse av det. Og da fikk du opp det, og det siste du legger inn her da, det er payment data, så det står betalingsdata. Nå foretar betalingen, så gjør du jo noe, og det vanlige er at det går via banken da, men her så skriver det bare som betalingsdata legges inn, og så hva du har betalt, og at du som har gjort det blir registrert. Og akkurat det her foreta betaling, det er også veldig viktig, fordi akkurat du trykker på betal, hva som skjer da? Nå betales det. Akkurat, så da blir regnskap oppdatert. Så da ser alle at det er gjort, og da er transaksjonen avsluttet, og vi er ferdig med prosessen. Ok. Så da tar vi pause, og så skal vi ha bare litt, det blir ikke en hel time til etterpå, tror jeg. Vi skal si litt om øvelsen, og så vise litt om SAP. Det har vært bra å få det ned.